evig konstant frykt. For vi kan ikke spille på. Altså, vi lever uansett på tida. Vi lever uansett på tida. kreftene som ligger i naturen rammer oss, så rammer det altså litt. Og det er dessverre slik at det er ingen som kan si nøyaktig nå eller hvor et jordskjelv vil inntreffe. Og særlig et sånt lite skjelv som det ser ut til å ha sin hjelp her. På bakgrunn av den kunnskapen burde ikke folk der rolig. Ja, vi kan ha det enormt vanskelig vurdering. Det er også litt løs på det.